Ok, kvartetten, er du klar? Ja, vi klar. Take 15. 1, 2, 3, 4, 5. Tross alt en julekalender det her. Ja, men det skal være så moderne nå. Ja, ja, ok. Mitt hjerte alltid vanker I Jesu føderom. Der samles mine tanker som I sin hovedsur. Der det lengsel hjemme, der har min tro sin skatt. Jeg kan deg aldri glemme, velsignet julenatt. Ok? Absolutt bedre enn I går. Ja, det var liksom som om rytmen måtte ikke helt, gruven satt ikke helt, liksom. Nei, kanskje ikke. Nei, men kanskje vi skal prøve I morgen? Ja, en god idé. Ok.